De la meg inn, og så er de ut igjen da for å få ja, når lammene er så store at det, så har vi dem prøve å få, de har utearealer. Ja, akkurat, ja. De er avdelt ute for forskjellige grupper. Ja. Mange forskjellige grupper, ikke så mange i hver, slik at de kan komme inn, la meg inn, og så være ute da, og gå ut og inn. Ja, hvor mange sauer har du vinterfôr? Jeg har normalt sett hatt en cirka 200, nå har vi litt mindre vinterfôr akkurat i år. Men du har en spesiell rase. Kan du fortelle litt om den? Jeg har den gamle rasen, gammel norsk bærsau, har jeg en del besetning av. Det er en gammel sau som en opprinnelig sau i Norge fra vikingetida, den gamle rasen som er i slekt med islandssau, den gamle nordiske rasen. Mye av det som vi tenker på som vanlig norsk sau i dag er den hvite sauen, og det er egentlig hentet inn på fra 1600-1800-tallet fra England for å få større dyr. Og, ja. Så. Hva er fordelen med den rasen? Den gamle norske rasen er født med mye bedre isolasjon mot kulda. Den har et ganske godt pelslag når den blir født. Og da har den også veldig lett lamma. De er litt lettere slakt, men lamma er mye lettere. Slik at det gamle norske spelsauen og villsauen er de eneste sauer som er godkjent for å ha utedrift permanent i Norge. Ja. Selv om man skal ha tak og tre vegger å tilby ved dårlig vær, så er det tillatt å ha dem ute permanent. Mm. Ja, og så ser jeg at noen av dem har horn. Er det vanlig på alle de her spelsauene? Gammel norsk spel har horn. Det er en kjennetegn med rasen. Mm. Det er ikke avlet bort. Andre sauraser har vært avlet på slik at man har fått bort hornene. Men vi vet, hvis man ser ville sauraser i verden som lever i naturen, så har de horn samtlige. Uh-huh. Og den nærmeste slektningen i nordisk natur til sauen er faktisk moskusen. For moskus, geit og sau er i samme gruppe. Mm. Alle de her i den gruppa har horn. Men man har avlet bort på enkelte raser, hornene. Men på gammel norsk spel så er det ikke, det skal ikke avles noe på dem. De skal bare ha sitt opprinnelige særpreg. Akkurat, så du må ikke ha noen innblanding av andre raser når du parer? Man kan jo ha innblanding selvfølgelig, men de går til slakt. De. Okay. Når du setter på nye, så skal du ha reinraser. Og det vi ser her, det er at vi kan, hvis vi tar vilje filmet her på, ja, så ser vi her at her kan du se forskjellen. Her har vi en kvitsau. Hæ? Det er den type sau som vi hentet inn til Norge fra England på Storbritannia. Og det er såkalt langhale sau. Og den har en annen, mer kjøttfyllig kroppsform enn denne gammelnorske spelen der. Nå er denne gammelnorske spelen veldig mager på grunn av at den er gammel. Det er ikke normalt å være så mager, men den er fra 2015. Den er 80 år gammel, og den eldste gruppa vi har. Så de meste menneskene blir magrere med årene. Mm. Her har vi blant annet en ettåring som har fått to lam her. Vi kan holde opp et lite lam. Her. Og den har en liten søt her. Og den har en veldig tjukk og fin kjøttfylde som en ettåring. Akkurat som en ungdom, kan du si. Ikke en ungdomsvår. Mens den gamle sauen er gammel og mager og er på sitt siste år. Er det lenge siden den der kom til verden? Den er kommet i går kveld. De der to hvite er kommet på dagen, og denne kom klokka 4 i morgen. Fire-fem-tida i morges kom de. Altså, nå er vi jo på morgeskvisten fortsatt, så de er ganske nyfødt, de her to lammene her. Og hun gamle mor, hun fikk to fine lam likevel, så jeg har liksom holdt på dem lenge. Enkelte bønder vil ikke la dem leve like så lenge, for man er redd for at de dør av naturlige årsaker da. Men jeg har hatt gamle sauer som har klart seg bra, opp til 8 år. Har denne rasen noen fordeler når det gjelder rovdyr? Det påstås jo det at de er i hvert fall mer vaktsomme sånn sett. Men man har jo sett at i områder hvor gammel norsk spær blir alene, at rovdyrene ikke har andre matkilder, så blir de tatt. Men de tar til flukten raskere enn
än de här kvitsögon. De är mer, de flockar sig. De lagar en flock och så rymmer de. Men kvitsögon har lite svagare instinkt på flykt. Hur är det med rådyrproblematiken här i Skibotten då? Kommer du ha sögon på bete? Vi har ju slåss med de rovdjursproblemen helt sedan 80-talet nu i Skibotten. Och det har varit, här är en stabilt stor förekomst, dokumenterad förekomst av rovvilt som vi plagas med. Vi har också en del kamper med statsförvaltningen i förhållande till det. Vi har ett samarbetsupplägg här i Storfjord med flera bönder som har lagat en serie nu, alltså en kampanj för att försöka få fokus på det. Det kommer några artiklar nu i Nordlys närmast i framtid. I nästa vecka. Ja. Så vi har det slik att det vi reagerar på det att vi får dåligare skötningsuppgör än städer kör på. Vi har sammanlignat inlandet kör på Trøndelag hvor man har tillsvarande rovviltproblematikk och den ligger en högre andel av sina dyr blir ersatta. Så vi menar att vi har flera indikationer på att vi blir statsvalter i Troms och Finnmark som har behandlat saken miljövernavdelningen inte vi följer att de är utsatta att få oss bort. De vill inte ha jordbruk i de här rovviltområdena för att landet är delt upp så att enkelte zoner ska man upprätthålla bestandsmålet. Du kan säga på Västlandet där du kanske hade en ganska stor du har en ganska stor hjortestamme som ett naturligt matgrundlag för gaupa för exempel. Där ska det inte finnas gaupa i det hela tatt. Men här i norr där det inte finns något annat än en betedyr som äger sig för tamrein och sau. Här ska det vara då. Och det ska också bara vara koncentrerat område. Forskare har ju sagt att Storfjord har den mest tätte järvbestanden i hela världen i förhållande till arealet. Och när man ser på ynglingskartet för i fjol, det ligger ute på rovdata.no, så är det 80 järvynglingar bara i en gångavstånd från Skibottendalen. Och i tillägg så kommer det en skare av enkeltdyr för att för ynglingar har också, det är inte bara alla ynglingar, det är ganska många i tillägg. Så vi är en stor rovdyrbestand som tar för sig vart enaste år av vår besättning av dem. Och staten lägger upp till oss och på något sätt lurar oss för den ersättning vi skulle få. För de påstår att det är alla andra möjliga orsaker till att dessa här dyrarna är död. Men jag har ju haft mellan 30 och 50 lam bort regelmässigt. Men vi hade 2 år på rad där det blev byggd kraftlinje genom Skibotndalen i 2018 och 2019 från Balsfjord i Skaidi, och det var ju center här i dalen där det var en våldsom stor aktivitet av helikopter. Personell, allt genom beteområdet till sauen. Och det året tappade jag, men om en eller året tappade 4 lam och en eller 6 lam av 500. Så det tyder på att... Så det årsakssammanhängen är ju helt klar att det var ju då inte rådgjuren tort att uppehålla sig i området så var det inte tapp. Nej. Och det var ju slik tapp det var förut. Det var inte tapp för rådgjuren dock upp. Men nu får ju bönderen hjälp till geting om sommaren. Är det tillräckligt när de får? Det har varit sån enkelt tilltag när det var klaga mycket så kommer man in med tilltag med geting, men den är ju tagit bort igen i år så det var ju bara ett kort upplägg, men det som är problemet med geting, man satte ju upp alltså rovdyren är nattaktiv. Det är ju en tjänstgärning. Och geting som man går mitt på dagen en tur har väldigt liten effekt hvis man inte är på natt. Så vi har tidigare nattgeting kanske en viss effekt, men man ser ju att rovdyren också tar sig in på turen. Tar dyr, hvis man tenker mat, så tar de dyr også helt inne ved fjøsdøra. Jeg har sett masse eksempler på. Så menneskelig aktivitet, sånn som det var da det var anleggsarbeid, det bestod av helikopter, trafikk konstant med betong kjørt inn på fjellet, det var personell som kjørte ut fra militærleiren her, opp og ned gjennom beiteområdet. De hadde her som senter, bygde jo linja veldig langt nordover. Og da var det rovdyr, allt av örn och allt försvant. Så det blev då var tapet ner på noll. För att fylkesmannen där säger att vi har ett normalt tap på min besättning skulle normalt tapet vara 4%, alltså det vill säga att 20 lam skulle dö av sig själv.
mens de årene vi hadde linjearbeid her, så hadde det vært 4 lam, altså 16 lam tar den der. Pluss at de vil nekte å dekke det som kommer over der i tillegg. Så vi står altså her med et regime som faktisk er med på å gjøre at folk slutter med gårdsbruk i Troms. Ja. Nå det jo også vanskelig å få til generasjonsskifte på gården, ser man. Kan man gjøre noe med det for å få det mer attraktivt for ungdommen å overta bruk etter de gamle som går ut? Har du tenkt over det? Mange ting kan gjøres. Interessen må være i bunn uansett, men de finansielle utfordringene er jo store. For at, skal det være mulig å drive en lønnsom drift i dag, så, og kunne sammenligne seg med andre næringer, så må faktisk det investeres ganske kraftig. For det er maskinell drift som har en stor kostnad med både traktorer, det er alltid overstyr, driftsbygning og det hele, som medfører en stor investering på mange, mange millioner for å komme i gang. Hvis du ikke skal ha det som hobby, da. Hobby kan du ha. Mm. Og da er det jo slik at folk kvier seg for å ta slike investeringer. Man skal jo også etablere, ungdom skal etablere seg med hus og hjem, og så kommer de her investeringer i tillegg. Mm. Og så er det usikker på hva kan man tjene på det. Så det skal ganske stor motivasjon til å arbeidsinnsats utover det som er vanlig arbeidstid. Altså, for å kunne... Nå er det sånn at de fleste bønderne i Norge må kanskje ha jobb utenom bruket, og på den måten er med på å subsidiere matproduksjonen i Norge. Hvordan er det i ditt tilfelle? Jeg har jo drevet å jobbe en del utenom, men nå har jeg faktisk klart å bygge ganske mye på de her fjøsene og sånn ved egen innsats, og kunne tatt et kjølbygger og sånn, at vi har fått det på den måten tatt inn et lavere kostnadsbilde. Ja. Og så har jeg jo jobbet en del i kommunen og forskjellig sånt i tillegg, men det går an å leve av jordbruk så lenge du ikke pådrar deg en voldsomt stor gjeldsbelastning som skal betales tilbake. Mm. Du har jo bakgrunn som lærer. Hva var det som gjorde at du hoppet av og begynte som sauebonde? Vel, jeg har hatt den interessen i meg fra jeg var et lite barn. Jeg hadde besteforeldre både på farssida på Skibot, morssida på Senja. Og det var jo et veldig utpreget jordbruksmiljø, hvor det sto i sentrum å gå i fjøsen. Det var dagens høydepunkt for meg, men det var ikke alle barn som var som meg da, så... Jeg synes det var veldig kult og kjempeinteressant. Og av den grunnen så var det sånn at når jeg ble litt opp i årene og jobbet ute, så fant jeg ut at hva jeg egentlig hadde mest lyst til. Og det var det jeg hadde mest lyst til å gjøre. Så da gjorde jeg det. Ja. Nå gjør selvforsyningsgraden i Norge kanskje cirka bare 40%. Og hvis det blir en krise så ligger vi dårlig an. Hva tror du kan gjøres for å forbedre den selvforsyningsgraden? Jeg tror vi står med et vippepunkt akkurat nå, for at vi tenker tilbake 50 år, 60-70 år tilbake, så var all maten vi spiste i Storfjord, den var laget lokalt, og klær og alt. Men i dag så må vi hente det fra butikken, og det kommer langveis fra. Så vi har en stadig mindre andel av våres diett er lokal, og det er jo en litt moment at hvis den tilførselen skulle svikte, hva har vi da å gå på? Mm. Og da vet vi at vi er på et vippepunkt nå, for at de jorden som har født en befolkning som er like stor som Storfjord har i dag, de er enda her. Vi har enda dyrkamarka. Så lenge det finnes noen som opprettholder og har maskinell kapasitet, så kan vi med en håndvending kan vi dyrke opp potetland, vi kan ta kålrot, gulrot og få drift og få matproduksjon veldig fort opp igjen. Men hvis det der siste lille gulvet vi har ramler bort og blir helt slutt på jordbruket, og det alt gror igjen, så er det mye lengre vei å gå hvis vi skulle få et akutt behov. Og man vet aldri hvordan verden utvikler seg. Vi har ikke noen garanti. Det viser bare de siste års utvikling at ingen kunne forutse hva som kom til å skje. Så vi har ikke noen oversikt over det. Så det å være på den trygge siden og kunne lage sin egen mat. Og her har folk bodd i tusener av år, og all maten som har blitt spist har vært produsert lokalt. Det har vært bærplukking, det har vært jordbruk med kjøtt, det har vært fisk, det har vært grønnsaker.
Alt det kan vi lage, og vi kan ha mat, men I dag så spiser vi mat fra, kanskje fra Asia og Afrika og lange veier transportert fra andre deler av landet, som gjør at vi mer utsatt hvis det skulle skjære seg. Vi forbruker jordbruksareal I andre deler av verden. Vi forbruker jordbruksareal I andre deler av verden, og vi har det arealet selv, og vi kunne hatt det, men vi gjør det enklest mulig for oss selv. Det masse arbeid å ta bedrift, så, og det blir for dyrt.